Mitt navn er Nils Audun Gerhardsen. Jeg er pensjonert forsikringsmann, men jobber nå i halv stilling på rederikontoret til HSD Sunnhordland AS, som er eier av veteranskipet MS Sunnhordland. Båten, eller skipet, har gått i ruta fra 49 til 73 mellom Bergen og Sunnhordlandsbygdene. Båten ble solgt til Finland og gikk som cruiseskip i Finland fram til 2016, høsten 2016. Nærmere 3. november kom han tilbake til Lærvik, og er i dag stasjonert på Lærvik. Eieren av båten er to forretningsmenn på Lærvik som ville gjøre noe for Stord og heimbygda, og synes at båten, gamle båten, veteranskipet som er i dag, var verdt å ta vare på. Sunnhordland ligger ved kai på Lærvik til vanlig, og går ut fra Lærvik. Og vi satser på å lage arrangement både for private og firmaer som kan nytte båten og fjordene rundt Lærvik og Stord og inne der. Vi har oppdrag både for firmaer og private, og har bra program for kommende år, kommende sesong, 2018. Hvorfor bruker du pensjonisttilværelsen din på MS Sunnhordland? Det har seg rett og slett av at jeg ble forespurt om å være med på dugnad, og jobbe litt dugnad når båten skulle komme tilbake til Lærvik. Noe som jeg synes var veldig interessant. Når jeg husker først at jeg kom til Lærvik selv, så husker jeg at båten gikk i ruta. Så jeg synes det var veldig kjekt at initiativet var kommet for å få båten tilbake. Så derfor så meldde jeg meg på, og etter hvert så har det blitt bare mer og mer, og så ble jeg forespurt om å gå inn i salgsavdelingen for å prøve å selge båten for turer. Og så lenge jeg synes det er kjekt, så har jeg lyst til å være med videre.